Det er forskjellige sjangre som ligger på forskjellige høyder på en måte på skjermen, og så for å scrolle ned så trykker du på ned-tasten, for å scrolle opp så trykker du på opp-tasten. Det er egentlig ganske simpelt til siden. Det Petter prøver å si, du går inn i Riks-TVs underholdningsportal og velger arkiv. Der kan du velge å se det du har gått glipp av, enten på TV-en eller på nettbrettet. Bestill på rikstv.no eller ring 095 95.